Da har vi med oss to av menerens kjekkeste spillere. Har vi det? Ja, det stemmer. Hvertfall, Lars på tå og Peter vanlig. Hvordan er stemmen, Peter? Stemmen? Ja. Stemmen er grei, da. Det er det. Formen, da? Formen er også helt søret. Lars, da? Formen er fin. Det er bra. Stemmen er enda bedre. Ja, det er bra, gutte. Møter tidligere lagkamerater i morgen. Hvordan ser du på det? Det blir moro. Vi har ingenting å tape på det med alt og frykt. Fullt trøkk på stadion. Det blir gøy. Får jo munter en gang intervjuet. Er det noen følelser med tanke på godset? Ja, jeg håper ikke vi skulle møte dem. Jeg håper hvis vi absolutt skulle møte dem, så hadde det blitt i finalen. En liten godsegutt inni meg, så... Kanskje jeg var jo bannet på TV, men så ble det i fall. Det er ikke TV, dette er NIF-TV, så det er jo helt greit, vi godtar den også. Det er jo TV da. Ja, det er jo kanskje det. Lars Arne? Ja, følger jo med på Godse hver uke hva som skjer, og... Men når dommeren blåser og fløyter i morgen, så tenker du ikke så mye på det. Godse er jo, ja, som så hører, bør favoritt i og med at vi leder eller er på annen plass i tippeligaen. Men vi har jo en fair sjanse vi også. Hva skal til for å gå av med seier i morgen? Nå vil vi spåre om fremover da. Ja, stemmer det, Lars. Det er sånn det funker, ofte, ja. Ofte så vinner. Og mer konkret, så må vi... Jeg kan ikke røpe alt sammen, hvis du skal... Nei, stemmer det, stemmer det. Nei, men det er ingen ser på at det er like her da, så vi kan bare si det. Men i hvert fall det er positive foran meg da. Veldig. Vi gleder oss. Det er bra. Og jeg ønsker lykke til. Lige måned. Det samme.